Nå er jeg spent. Hva har du med til meg? Ei. Fin er denne. I år også. Jeg har sagt det før, det er alltid stort å vinne denne, og å ha vunnet en 4 år bra, det setter jeg stor pris på, så jeg lever drømmen når jeg koser meg. Vinne treble med City er uten tvil, jeg synes det som henger høyest selvfølgelig til ja, Champions League-finalen. Å vinne Champions League, det er det største jeg har gjort, og jeg tipper det største jeg kommer til her. Der står han med troféet. Han tror det fremdeles ikke er Erling Braut Haaland, men det er sant. Det var helt sjukt. Det er et minne jeg kommer til å ha resten av livet, og det er det beste som skjedde meg i livet så langt, mener jeg selv. Så det var en helt sjuk følelse, og ja, det var at en faktisk en drøm går i oppfyllelse, det var vilt. Og der var han! Hvordan jeg holder meg motivert og sånn, og hvordan jeg jobber, det er enkelt. Jeg er enda sulten, og jeg elsker fotball, så det er ganske enkelt. Det er bare motivasjon å vinne den trøbbelen, så jeg vant. Så nei, det er enkelt, og jeg er klar for nye ting. Nei, nydelig er den. Sitter han før, og han er like fin hvert år. Så happy med den.